hjerte. Vær så god, motiver, inspirer og engasjer. Takk, takk. Ja, hvordan har du fått denne da? Og drikk på hva som helst. Håper var den det. Da har du. Der. Ok. Tennis Kids. Det er kanskje litt usikkert for noen, men for veldig mange så er det veldig kjent. Det er jo... Jeg føler at Team Tennis-skolen var veldig mye preget av et turkonsept, altså et turneringsformat, som vi alle sammen... Jeg var jo Nordberg på den tiden, og vi ble kastet inn i det. Jeg synes det var kjempebra. Fordi, nummer én, jeg var helt alene på Nordberg, stort sett. Jeg gikk og surret rundt med noen assistenter og sånn, og jeg så holdt jeg på helt alene, og så plutselig kom jeg inn, og så var jeg en del av et fellesskap, og fikk være med å utvikle og... Ja, si mine meninger, og jeg føler at man blir liksom en del av noe, da. Og akkurat det å være en del av noe, det er jo det på en måte Tennis Kids... ja, jeg sier at det er hovedtyngden ligger i Tennis Kids, det å være en del av noe, så alle kan komme og bidra. Og spesielt i Oslo, så, hvor det er mange klubber som er med, så kan man være med og bidra alle sammen, at det blir et fellesskap, da. Og det er kanskje det aller, aller viktigste. Tennis Kids har lyst til å også komme noe mer enn kanskje bare det turneringskonseptet. Vi har sett at turneringskonseptet funker bra. Men at man må kanskje også få klubben til å gjøre mer hos seg selv, da. At det blir mer som skjer i klubb. At man kan ikke lene seg så mye på Tennis Kids tur, da. Og det må jeg også ærlig innrømme på Nordberg. Jeg var også veldig happy når vi fikk komme i gang med dette turneringskonseptet. Da fikk jeg litt sånn friere tøyler rundt oppsted, og trengte kanskje ikke å legge så mye press på meg selv om å finne på så mye aktiviteter i klubben lenger. Hvis jeg lener meg litt mot disse turene som gikk hele tiden, da. Så nå er vi kanskje snur litt på det og kommer litt tilbake. Så må vi kanskje gjøre litt mer i klubb, da. Og da blir det også da lansert tre nye deler nå i november. Så ta for seg hva man kan gjøre i klubb, og ja, vi skal trykke oss litt videre, så skal vi se litt på det. Det står et prosenttall der, og det er at de klubbene som leverer et komplett program, de merker at de klarer å ivareta nesten alle spillerne. De har altså 92% retention, altså de melder seg på kurs. 100 stykker, så er det 92 som fortsetter. Og det er jo vanvittig bra. Men det fordrer at man da kan levere alle disse boblene i klubbprogrammet sitt. Og det er jo det kanskje som Fredrik snakket om, at du må ha litt forskjellige typer mennesker for å kunne drive ut av det forskjellige. Du må selvfølgelig ha trenere for å gjøre instruksjon, men du trenger ikke en trener til å drive det sosiale, du trenger heller ikke trenere for å og sette i gang egen trening eller ha interne konkurranser. Man kan bruke foreldre til veldig mye. Og i hvert fall min opplevelse av tennisforeldre, de vil gjerne bidra. Men i tennis har man blitt litt sånn, ja, dette klarer vi liksom, du trenger ikke å komme inn her. Så de står liksom og banker på døren veldig mange, og de har lyst til å bidra. Noen er litt sånn usikker på hva de kan bidra med. Mange hopper inn i styret, eller kanskje i en komité og så videre. Men de kan også bidra på banen, og de kan også bidra på pizzakvelder, som blir nevnt her. De kan kjøre klubbmesterskap, de kan egentlig gjøre ganske mye. Så de foreldrene må man prøve å dra inn enda mer, da. Og kanskje lære dem opp litt om hvordan man skal drive disse forskjellige aktivitetene. Og det vil jo også være litt Tennis Kids har litt ansvar for å vise til hvordan man kan lære opp disse foreldrene til å gjøre en ordentlig jobb, da. For det, man vil jo ha foreldre som på en måte motiverer spillerne på samme måte som vi trenerne gjør, da. Så, hvis man leverer dette, så er man ganske, da, hvis man leverer god kvalitet, da, i disse boblene, så er man ganske sikker på at de fleste spillerne ønsker å fortsette i klubben. Blue, jeg vet ikke om det er mange som kjenner til blue, eller blått nivå, da. I Tennis Kids så er det jo delt opp i fargekoder, hvor hver farge på en måte representerer et nivå. Og blått er det som kommer før rødt, da. Altså der alt begynner, på å si sånn. Jeg synes det er veldig, veldig vanskelig å knytte disse nivåene opp mot alder.
Så jeg gir ikke det, akkurat samme som jeg tør ikke gjøre med rekkertrenere. Jeg sier at hvis du er så så gammel, så skal du ha så så stor rekker. For det har bare med ferdigheter å gjøre det. Du kan ikke hoppe over, hvis du er 13 år, så kan du ikke hoppe over rødt nivå. Du må liksom, du skal jo lære deg for å være noe verdt igjen og sørg til du er 13 år. Og det samme med blått nivå, så har jeg funnet ut at på Nordberg så hadde jeg jo da noen da, min datter inkludert, gikk jo på rød 1, begynte på rød 1 i første klasse. Det var kjempegøy med det. Så spør jo disse foreldre hva anbefaler du til neste sesong da? Så sier jeg, det må jo bli rød 1 igjen da. Vi er jo ikke kommet forbi det røde EM enda. Og så blir de da gående og surre i det røde nivået litt lenge. Og det er ikke så veldig motiverende heller da, å starte på røde EM. Og så får du beskjed om at det neste, etter å trene to ganger i uka et år, så må du fortsette på røde EM. Det er jo ikke så veldig motiverende. Så da tenkte jeg, her må vi gjøre noe annerledes. Så da begynte vi med blå da. Og en av de, Espen Foss da, som jeg har jobbet litt sammen med da, lagde liksom et lite blått alternativ, kan vi si. Så det funket veldig bra, det var mye bedre. Da begynner førsteklassene på blått nivå i stedet for, og så går de to ganger i uka et år, og så begynner de på rød 1, så går de på rød 2, så går de på rød 3. Så fikk man en sånn bra snitt i programmet. Så det blå blir nå introdusert også på i Tennis Kids, og jeg tror det, jeg skal ikke si at det er den største verdien av de fire nivåene man har da, men hvis du klarer å gi spillerne en god start, hvor de liksom mestrer de øvelsene du presenterer dem, og at de føler liksom glede og er sammen med en stor gruppe og sånn, så er det veldig lite sannsynlig for at du forsvinner. Min erfaring er i hvert fall at hvis du presenterer for vanskelige øvelser på unge, så det er under halvparten klarer de øvelsene, de føler ingen mestring, da har du ikke så lyst til å være med på dette så mye lenger. Og da mister man mange spillere. Så det å komme i gang på en god måte, det tror jeg også er en bra måte å ivareta spillerne på da. I tillegg så kommer Aktifar, som er egentlig et fysisk program, som tar for seg fem forskjellige deler av den fysiske utviklingen. Og vi gir da tips til klubbene, hvordan de kan gjøre disse fysiske aktivitetene i klubb da, på en morsom måte. Det er jo gøy faktor. Jeg pleier ofte å si når jeg er på kurs at mitt mål er at barna skal leke på seg ferdigheter. Så ungene hele tiden, jeg tenker alltid på hensikt med øvelsen, men jeg vil at det skal være en lek da. Det skal først og fremst være en lek, og det skal egentlig skal aldri slutte å være en lek. Det skal være en lek hele tiden. Tennis er jo egentlig en lek. Det er jo bare en veldig morsom lek. Så er det festivalgar, det er jo det som går på det interne, hva man kan gjøre i klubb internt. Ikke bare for de aller minste, men også for de eldre, altså opp mot de som er på oransje og grønn nivå da. Så, totalt sett så blir det et ganske sånn komplett program, som jeg håper blir et viktig verktøy for klubbene, og de får veldig mye bruke det. Det kommer jo databaser med videoer, og vi skal prøve å kutte ned på tekst og ha mest mulig videoer. Alt dette skal komme på video også. Det blir bra. Jeg vet ikke hvor mange klubber som har blått nivå. Jeg vet at det er noen, men sånn ser det gjerne litt ut i dag da. At man har store, svære grupper på de yngste utøverne. Første, andre, tredje klasse kanskje. Og så blir det sånn, ramler det av, så blir det færre og færre og færre og færre igjen. Så den lille grønne bobla, det er jo da kanskje en tiendel av de som begynte da, på tennis. Og da er det, hvor blir det alle de unge etter hvert? Som du sa, etter at de har fylt 13 år, så er de jo borte. Og hvorfor er de borte? Det er ikke noe sånn konkret svar på det, men jeg vet at det har noe med hvordan klubben måtte organisere tidsbruken sin, altså banekapasiteten, om du liksom må begynne å sette deg til konkurransespillere. Er det plass til disse emosjonistene som er 15 år og har lyst til å spille en gang i uka? Eller er det bare, beklager det, vi har ikke noe tilbud til dere? Så det må klubbene gå litt i seg selv og se hva er det, hvordan er det vi setter opp hele kursprogrammet vårt? Og er det egentlig plass til å være emosjonist i den klubben her? Eller er det sånn at du må klare deg litt på egen hånd? På Nordberg, der har du Ryan her, er det ikke den? På kurs, der er han. Der prøvde vi å gjøre det sånn at jeg spilte faktisk tennis på Stabæk i dag, og da var det en pappa der som spurte hva er det du gjør for å skape godt miljø blant de litt eldre gutter og han mest interesserte da. Så
Så du må jo spørre, først og fremst spørre hva de ønsker selv. Hva er det de vil ha? Ryan og gjengen, de var ganske klare på det. Ryan er 17, Sebastian er 18 nå, så de holder til i klubben til en del sted. De vil ha en TV, og de vil ha, vet du, Chromecast. Chromecast, ja. Og det var det de ville ha. Og så ville de ha nøkkel inn til, til stua i klubbhuset. Og da fant jeg at ok, nå hadde jeg et kontor midt inne i stua der, for det var ganske midt i klubbhus. Så da måtte vi bytte, så jeg måtte ta kjøkkenet ut, og så flyttet jeg inn, så jeg kunne bare låse igjen døra inn til kontoret. Og så var resten av klubbhuset oppe. Og da fikk de gutta tilgang, og så hva dere gjorde der, det skal ikke jeg spørre om, men jeg vil ikke vite. Men da hadde, der, der var de ganske mye da, eller det er ganske mye, for jeg sier. Dere bruker det klubbhuset ganske mye for deres. Og det skaper et godt miljø når du har et sted. Du må komme til en klubb som er åpen, først og fremst da. Så når jeg kom til Norge, så var jo alle dører stengt. Det var helt svart inni. Hvis du skulle dra noe sted og sette deg en sted, må du sette deg på benken utenfor. Men når det åpnet opp klubbet, så begynte jo folk å bruke klubbet sin her. De sitter og ser på French Open, eller så sitter Ryan og hjelper Sebastian med noen franske lekser som han ikke skjønner noen ting av, og så videre. Så bruker de liksom klubbet som en sånn base, da. Og det er i hvert fall tips da, fra min side, hvis man skal prøve å få disse, på en måte. Det var ikke alle de som er konkurransespillere, men de har jo gitt seg med tennis, men de jobber som assistenttrener og spiller på egen hånd. Men de er i klubben til tennis. De er i klubben som er, de sitter der oppe og prater med de andre, og er en del av miljøet. Og hvis du har et godt miljø, så ønsker du ikke å stikke vekk fra dem. Men det, klubben må jo da tilrettelegge for at det miljøet er mulig å få til, da. Alright. Så, hvordan skal vi komme dit? Dette er jo den, sånn som vi vil at det skal se ut, at du beholder. Jeg har prøvd å ta bort sånn cirka 8% nedover hele veien, da. Så kan dere se det, men det er jo godt rett. Hvis vi klarer å få det sånn ut, kanskje heller ta inn litt færre, da. På blått og rødt. Og vi prøver å få dem med videre over på oransje og grønt. Så vi har klart vi har lykkes bedre. Man kan gjøre mer ting på tvers av nivåene også. Man trenger ikke å isolere dem, sånn som Felix, at det er veldig bra at de kan vingle litt sammen. Og bruke de, bruke grønne spillere på assistenter ned på blått og rødt og så videre, eller oransje for den tasjen. Det tror jeg er, men jeg har ikke noe, hvis jeg ikke sier at jeg har noen fasis på hvordan man skal få til en sånn modell, men jeg tror det må i hvert fall være målet da, å prøve å komme dit. Så vi, eller ja, vi tror i hvert fall at vi har verktøy da, som vi kan levere til klubbene, som kan gjøre det sjanse til å kunne nå det målet der da. Siste delen, det går jo på at vi, som mange har snakket om, vi må jo samarbeide hvis vi skal få til noe. Det nytter ikke å sitte alene i noe sørsmål og tro at man skal knekke inn en kode eller finne svaret. Så jeg tror å dele kompetanse med andre trenere, og du gir noe, og så får du noe tilbake, det tror jeg er helt avgjørende. Og i hvert fall for min del, som var da alene på Børberg, å komme inn i en gjeng, selv om det haglet litt, det var jo noen salder som ble delt ut inn mellom der også, men likevel så følte du liksom at det var en del av noe da. Og det er ganske hyggelig. Og hvis man kan, ja, hvis man kan fortsette å dele kompetanse, dele kunnskap, dele erfaring, så har vi også lagt opp for det, at man kan ha, vi har en gruppe, en egen Facebook-gruppe, som blir på en måte lukket for alle disse klubbene som er med i tennistidsbudsjettet, hvor man også kan ha en løpende dialog også med Trondheim, Bodø, Stavanger, Bergen, hvor alle kan komme inn, ikke bare de Oslo-klubbene. Så, det var det jeg skulle presentere i dag. Så håper jeg dere hiver dere med, hvis dere ikke er med allerede. Takk for meg.